Da skal vi vise et lite tips for pre-cut når du kommer til det steget hvor du kopierer takflatene, så du bruker som begrensende flater for veggene. Og denne metoden vi viser nå kan jo også benyttes i forskjellige situasjoner til forskjellige formål. Jeg velger takflatene med å holde kontrollene som før, høyreklikk og copy. Velger et referansepunkt, låser i X-aksen med O på tastaturet. Holde alt inne, så den ikke skal snappe til noe utilsiktet, og trykke på venstre museknapp. Trykke Escape for å komme ut av copy-funksjonen. Siden nå får pre-cut, så er jeg ikke interessert i denne flaten som ser fin ut og sånne ting. Jeg vil bare ha begrensende flate for veggene mine. Så jeg merker begge flatene. Jeg tar høyreklikk og Properties. Jeg velger framing-layere. Og hvis du ikke har gjort det allerede, så kan jeg høyreklikke nede her og ta Show all parameters. Jeg utvider Basic Properties og huker av 3D Geometry as Surface. Nå ser du i 3D-modellen her at det bare ble en tynne flate. Altså egentlig en flate med null høyde. Trykker OK. Så kan jeg dra ut kantene litt. Igjen, hold alt inne, så du er sikker på at den ikke snapper til noe utilsiktet. Drar ut litt i alle kanter. Og husk at nå er det ikke nøye på hvor langt utstikket er eller noen ting. Jeg skal bare bruke det som begrensende flater. Men jeg må fremdeles koble det til taket under. Så når en flate er merket, høyreklikk, connect parallell, og velge taket under som skal stå fast. Trykke V på tastaturet for OK. Og nå trenger jeg ikke ha noe minus eller noe avstand her. Det kan bare stå 0, siden flaten her har 0 høyde. Trykke OK. Gjør det samme med den andre siden. Connect parallell. Velge flaten under. V på tastaturet. Ingen avstand imellom de. Og jeg ser nå at jeg har fått en flate som jeg kan bruke til å begrense veggkonstruksjonen med. Hvis jeg ikke ønsker å se hjelpeflaten min i 2D, merke flatene, høyreklikk, presentation og 3D only. Takk for at du fulgte med. Ønsker du mer info, kan du bruke hjelp i programmet ved å trykke F1, eventuelt ta kontakt med Vertex Support.